dei cuori ritmi cante lei sang i monitor. Femner ikke alt en brenn og blå, men let det forsvinne i de himmelens blåde lys, før den svarte natta blir en brugrette vege. Nesten glidende i sitt nattes Ungene ikke kan se
som ingen kan fortelle, ingen kan si. Ro mitt hav, ro oss fram, ro oss fram. At vår dag
båten, for det skulle bli litt roligere mot slutten. Akkurat, akkurat. Ror sin båt innover, som egentlig... Vi har tatt bort, i hvert fall at det er det min. Ja, at du tar roende veldig der, for jeg ror sin båt innover til en stillere musikk. Ja, at vi... Er klokka 5:30 nå? Ja. Yes. Så bare litt roligere akkurat på slutten der. Ja. Ok, da må vi... Er det helt... Det blir litt vilt dette her, og ikke stykkevis og delt, men vi får det til. Vi får det til. Da går vi og fotograferer vi på den. Bendik litt grann frem, og så du litt frem kanskje, og så litt sånn litt mer rundt omkring. Sinica litt lenger frem. Litt nærmere meg alle sammen. Ja. Var den på de andre, eller? Litt lenger der. Litt lenger dit. Ja, det holder. Vil du si den om de andre pictures? Thomas, litt lenger til den siden. Litt lenger der. Der. Nydelig. B-avstroppen må vi... Den må sides. Nei, Max ikke. Ikke. Hva synes du? Kan ikke se bra ut? Hva synes jeg var så? Du vet ikke så mye, vet du.
Vi har fått bestilt mat vi andre. Du får sikkert å dele med meg, for det sikkert nok. Stikker du da, og